Hei! Halvor Meppel heter jeg, men som lommelegen er det de fleste kjenner meg. Ikke større enn en kaffekopp jeg er, men mindre enn en fyrstikkeske er jeg. Jeg er ikke helt sikker, altså, men jeg tror jeg har begynt å miste håret, jeg, lommelegen. En mann på din alder, ikke overrasket hvis det fakta viste seg å være bjørtemann. Ok, men finnes det noen kur eller en sjampo som kunne hjulpe, tror du? Først jeg bjørte en tidsgrøtatt, så la meg oppover de bleke armene dine, Røsle. Ja, men jeg kan jo bare løfte deg opp på hodet mitt, hvis du vil. Det ligger la, jeg er en tur av godt hår. Jeg øremuslingen bjørter under like før jeg fremme her. Ok. En stank for! Det som et gammelt spritbrenneri av hodebunnen din, Bjørte, lukter! Du vil ikke hårmose, vel, bruker, vel? Vel? Nei, jeg bruker ingenting i håret. Med meg ærlig, bjørtemann, være! Du er en manke av det volumiøse slaget jeg alltid har hatt. Det å være ærlig lønner seg, vil. Ok, det hender at jeg bruker litt mus. Jeg synes bare at det blir litt sånn flatt og kjedelig, Lars. Antagelig årsaken til håravfallet definitivt er definitivt. Med moslet, og du håret tilbake få. Vil? Er det sant? Ok, ja, men det høres jo helt fantastisk ut. Ja da. Ok, men greit det, lommelegen. Vi ses vel kanskje på AA-møte i kveld? Dessverre, Bjørte. Jeg i VG tett på nett skal være i kveld, skal være. Ok, ja, men lykke til da. I måte like. Jeg i nettutgaven til den tabloide dagsavisen VG delta skal. Tett på nett, det heter gjør. Jeg sjelden for Akersgata oppstiller på grunn av trafikken og alle menneskene først og fremst, og at avisen for meg som folkelig og populistisk framstår nummer to punkt der. Hei sånn, hallo. God dag. Halvor Meppel heter jeg, men som lommelegen er det de fleste kjenner meg. Ja, velkommen til VG. Veldig hyggelig at du gikk å stille opp, lommelegen. Problem med ikke noe. Jeg regner med at dette er om meg som Norges minste legeutdannede om handleskall. Nei, dette er noe som heter tett på nett, hvor du svarer leserne på spørsmål om lidelser og sykdommer og sånn. En misforståelse da, uten tvil mellom oss oppstått der. Men la gå, shit. En utfordring på strak arm jeg tar kan. Megeleid! Ja, du sitter rett og slett bare foran denne maskinen og svarer på spørsmål. Så skal vi se, her har kommet et spørsmål allerede, ser du. Kjære dobbelt L, jeg er plaget med gråbrun utflod. Hva kan dette være? Og da jeg på maskinen din svaret skriver skal. Ikke sant? Og så kommer jeg tilbake med en times tid. Lykke til, da. Dette tastaturet i største laget for meg er jeg som en skibbrudden selfanger hoppende fra isflak til isflak meg føler. Hvordan skal jeg intime dette utfallet? Jeg er kondisjonen til en gammel golfspiller har. Herr journalist, ta hjelp jeg trenger gjør. Herr journalist! Som spørsmålet innrenner, jeg munnen for fullt av tar. Svetten fra mitt lille hode ned på tastaturet dripper, og de glatte blir. Nei, nok en fiasko i lommeliggens liv er blitt til. Jeg er i et tastatur i Norges største avishus i min egen svettekaver. Gjør, da er det vel bare opp i skoesken meg legge, og av skadeklok vite at jeg aldri igjen får den trykte presse opp stille skal. Gjør det!